Milk. Oh non, j'aime ça. Quelle bizarre. Oh, c'est vrai? Jag vill ha fallon då. Jag vill ha fallon. Jag vill ha fallon. Det är min mamma. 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 Det är min Se om han är så into it. Aldrig sett den riktigt jukin. Milk! Det är mig det. Det är mig det. No spirit at the moment. Jag ska trycka in på knappen, ikk sant? Så kan man det. Skjønte du det? Yes. Okej, bra. Ska vi mjölka oss här i farin. Ready? Milk! Jag kommer att fokus på att göra på en sån väldigt bra måte. Sensuell måte. Sensuell. Jag har en massa mjölk att ändå. Det är inte. Det och det var en stor sprut där. Så den stor sprut, Marte? Är det gøy? Jag vill melka mest. What you are you? Oj, det är inte god. Men man måste det för grej. Man måste det där det vi väntar på så många. Jag har lagt det. Jag gläder mig. Jag också ömt, skönner du? Åh, det var gott. Det är bra. Jeg ledet litt, men så døde jeg. Døde? Ja. Er du skikkelig av produktene? Ja. Ok. Er du sånn her? Åh, jeg var en melk. Er du på kamera? Oi. Ja, ok, melket. Ok. Jeg skulle egentlig si at jeg har vært mye hjemmet hjemmevideoer. Hæ? Ready? Milk! Oj. Hur glad du är. Jag följer för den mjölk du tar på här. Det här är väl lite mjölk. Det känns liksom hur mycket kommer ut då. Ja. Det är lite dejligt. Det är lite jag blir inte seriös. Oj, jag tror du vann kanske. Du får sluta när du gjorde det väldigt dåligt. Därför att du inte le. Nej, en på funna. Okej, där är det. Åh ja. Okej, där är det. Då kan du ta stein, saks, papir. Den som vinner, vinner. Jag ska inte en till för den. Hvis du vil det, så kan du godt gjøre det. Da må du bare veldig lyst til å melke. Ja. Skal jeg prøve høyre? Øve litt mer. Ja, jeg synes det. Vi topper det egentlig da, hvis ingen av oss fikk hjelpe. Jeg tror det finnes mange videoer på nettet. Ja. Jeg gjorde veldig bra starten, og så mistet jeg det på slutten for å begynne å le. Ja, nei, men... Så vi prøver. Men just som han er personen, du vet, han som vi så på, han bare gjorde sånn her. Han satt sånn her. Han satt den her på knelen liksom også. Så er det større. Sånn her. Ready? Milk! Look at your hands over here! Hva er det for at du fanget det? Jeg tror at man kan se at man skal melke, kanskje? Kanskje det er vel feil, Marte? At jeg ikke så på handen min mens jeg melket? Kan man ikke se hverandre inn i... Nei, jeg kan ikke se på hendene våre. Ja, jeg så på deg, ja. Ja, jeg så på deg også. Men kanskje vi gjør det kjempebra da etterpå? Det kan være noe. Men trykker du på begge samtidig, eller? Nei, jeg tar én nødt til. Ja, det er det jeg gjør, da. Hvorfor er det på begge samtidig til å melke oss? Hæ? Jeg vet ikke. Det øves noe masse. Ok, men... Det er jeg som spiller Vaseline, da. Ja. Vaseline gjorde det ganske bra til spørsmålet til å gjøre, Marte. Men nå har jeg fått litt erfaring. Jeg tror på deg. Du må ikke svikte meg, Marte. Hvorfor har jeg en kopp bak? Selina, rekorden. Se den koppen helt.
Og jeg ser det over til bordet. Melk! Melk! Get ready. Is it my face? Ready? Milk! Look at your hands with your milk. You see, that's jämpefink. Yeah. Det kommer sykt mye melk ut, liksom. Ja, nå kom det ikke så mye, da. Nei, jeg vet ikke det. Jeg gikk for den, liksom, for den. Det jævlig små hjemme. Men det var kjempebra. Åh! Høy, takk! Det går kjempebra, men. Jeg tror ikke jeg gjorde det så bra der. Jeg tror det var dårligere. Oi, det var dårlig! Tolv kopper! Oh my god! Oh shit! De følte ikke ut som tolv. Jeg mistet grippen mitt, sånn. Ja, hvem til jeg også? Jeg er helt større enn hånden. Hvem visste melking kunne være så gøy? Det er supergøy. Noen trening, jo. Det er poklad. Nei. Jeg har ikke tid nå, du visste det mye. Ja, men så lager vi sjokoladene. Ah, ja. Du spiser sånn mye mer, liksom. Med jobb for oss. Look at your hands with your milk. Det er godt. Jeg tror ikke jeg vant, altså. What? Det ble stadig bedre, da. Det kommer til å være en stund, tror jeg. Hvem klarer å få den legendariske 14-kopp med menn? Det er så til etterpasset i sekunden, nesten, da. Ja, det er det. Kan jeg bruke begge når jeg gjør juks? Tror ikke det. Jeg burde holde den på plass. Jo, jeg tror det. Før så mister jeg den, så gripper den bakover. Jeg skal prøve, jeg også. Face each other, kanskje det kommer dårlig da, men dere kan prøve. Hold your Joy-Con and press the button. Ready? Milk! Look at your hand, Molly. Look at your hand, Virginia. Hvorfor ler dere? Det er jo helt naturlig. Det er mest naturlig, eller hva? Jeg tror selv jeg ble dommeret med to hender. Oi, shit. Det må være svært. Jeg tror det er smarte vattnet. Ja, det tror jeg, ja. Ok, du har fikk valg. 13-12. Det er meg mot 12. Meldingen? Ja. Åh, det var best. Kanskje du kjøper en ku som du kan øve hjemme, Martha? Ja. Hvorfor må jeg ikke melke sånn? Nei, men tenk å drikke. Du trenger jo bare melke. Hva skal jeg gjøre med en lavabel, da? Ja, det kan du. Du klager sjokolademelk. Ok. Nå skal jeg bare gå helt imot, så nå skal jeg bli helt sånn der sink. Jeg bare gjør akkurat som han der film, bare sånn. Nå, men så blir jeg kastet på å channele din indre ku. Jeg skal channele din indre bonde. Ja. Hold your Joy-Con and press the N down and get her. Ready? Ok, så setter vi en hammer. Milk! Look at your hands with your milk. Du har fått to store sprukene alle, altså. Så bra. Skal kanskje ikke gjøre fort nok? Jo, ja, men du må ha brukt håndlåde. Hæ? Ja, men jeg brukte håndlåde. Ja. Det var så dårlig for deg, Martha. Så gleder jeg meg til 10 kopper bare. Er det mulig? Da får dere ta neste spill, da. Ja, stemmer det. Jeg skal ikke pleie. Vi har kronen Wicked Champion.